Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Rovin, og vi tilbake I Outlast. Vel og hver så kommer det skrekspill, for dem som ikke vet det. Vi fortsetter ved slapp. Rett og slett. Vi skulle følge etter fader Martin. Rett og slett, og han var oppe og... Skal vi se, hvis vi går tilbake hit nå, så var han oppe der. Så vi skal opp dit med andre ord. Som da ja, vi skal sikkert bortover her og sånn. Det skal vi sikkert gjøre. Ok. Der står det noen. Noen som bare kommer til det her også. Ok, der stengt. Her også en annen dør. Den låst sikkert? Ja. Den trodd. Ok, det var noen der. Oi, det backmer, men det skjer ingenting, vet du. Ok, men I hvert fall, jeg skal hit over da. Det vet jeg. Åh, fy søren. Den lyden da. Så det på så jævlig høyt da. Åh, dæven. Jeg vet sånn, litt av en jævlig, sånn. Det var egentlig ganske høyt nå. Åh. Der, sånn. Sånn, vet du. Skal jeg inn her da? Jeg vet ikke hva det inn her, men... Vi skal inn her I hvert fall. Det en generator, ser det som. Nei, jo, det sikkert et eller annet og sånn da. Og inn her det... Hva ser jeg? Det close. Det ikke lukket dere, nei. Her inne det sikkert batteri. Der da, hva jeg sa. Det bra for det trenger vi. Vi trenger litt batteri nå, gjør vi. Vi trenger litt batteri. Alright, så jeg sitter om det var en person som var her. Hva skjer med musikken? Her det mørkt, ja, selvfølgelig. Det mørkt overalt I bygningen her. Ok, vi får bare lade batteriene. Jesus. Det låst sikkert garantert, yes. Når du har spilt her en stund, så skjønner du det at her og her og her det låst. Rett og slett. Åh, det ikke. Der. Men du vil ikke ta meg. Jeg håper du ikke vil ta meg I hvert fall. Og her vi. Har jeg vært her før? Oi, dæven. Har jeg vært her før? Det de, ja. Men ja, her går I hvert fall opp, da. Her går I hvert fall ned. Kanskje litt oppe her, da. Vi skal vel ikke ned, skal vi det? Nei. Nå tror jeg vi går ganske feil, ja. Ja, nå dokumenter skjer jeg. Ta dem også. Ha det bra, kompis. Ha det bra. Ok, jeg vet ikke hvorfor vi trenger dokumentene egentlig. Men vi bare tar med dokumentene, så springer vi opp. Men nå, nei, det var ikke noe her. Ok, vi bare springer opp nå. Jeg skjønner ikke helt hva vi skal med dokumentene sånn egentlig. Men, Jeg tar noe med. Hva var lås, vet jeg? Jo, det var den der fyren stod, ikke sant? Da kan jeg vel lene det her jeg kom ut fra, ja, sant? Oi, fys, det ikke. Der. Ok. Her det locker selvfølgelig. Da det... Da kommer det noen. Forhåpentligvis. Så kjenner noen da. Noe som det lockers, og det tusen batteri her. Så jeg litt sånn skeptisk. Så jeg ganske skeptisk, egentlig.
Her er det også dokument. Skal vi bare lade batteriet nå. Får vi gjøre også. Så beveger vi oss oppover hit. Trappa her. Selvfølgelig så den ødelagt. Der kan vi ikke gå opp. Kan vi gå på andre siden kanskje. Hvorfor har de ødelagt trappa? Jeg er helt sånn... ja, litt annerledes skal du si. Men der går det ikke an å gå inn. Ok, her det lockers. Og borti her. Så går det rett frem hit, sant? Ja. Ok, ja men hvor skal vi den da, egentlig? Oi, hva var det for da? Nei, det her kom fra, sånn ikke. Ok, men det går jo ingen annen vei her, gjør ikke det? Det går jo ingen annen vei. Jeg tror ikke at, og her så det jo, her kan vi komme oss opp igjen. Det bare å gi opp tanken på. Her inn så det lockers. Det sikkert på grunn av at det kjenner noen. Nå skal jeg ha oss. Og det virkant opp med døra her. Nei. Det var virkant. Men da skal vi i alle fall her da. Det det her de hintet til. Inn her? Var vi her? Ja, her var vi, men jeg tror ikke vi gikk. Vi gikk videre gjennom der. Vi gjorde det. For her var det lost, selvfølgelig. Det fikk vi med oss. Her inne så var dassen. Ja, det bra. Herregud, det nesten guide av et galus. Guider et galus, skulle du si. Ok. Men her var vi jo i sted. Her utgangen, tror jeg sånn. Som lost, selvfølgelig. Det der, ja, det jo ganske obligatorisk at den der lost, da. Det jo ganske sånn. Skjønner jo at den lost. Men opp hit. Så, hva det? Vet du, så. Åh, vi kan hoppe over dit, ja. Se her, da. Åh, her det jo, ja. Ok, uansett, yes, men da kommer vi oss opp. Kan vi åpne døra her, da. Det var kjempehardt hvis den der vært lost. Ok. Og da skal vi i hvert fall videre. Den lost, jep, det anet meg. Siden at her var det åpent, og det var ikke på andre siden. Må la batteri igjen. Oh, there's me. There's me. Men, hvordan kom han der dit da? Hvordan gjorde han det? Hvordan kom han dit? Han kunne jo ikke gått den samme veien som jeg gikk. Kunne han da? Her er det selvfølgelig lockers. Ja. Jeg vet, ser du, jeg egentlig ganske livredd her nå. Jeg ganske livredd. Se da, det her jumpscare. Følg med da. Så da. Pray for revelation. Ok. Nice. Det gjør bra, kompis. Det gjør det, kompis. Ikke kjempe mot det. Ikke kjempe mot det. Det går bra. Ja, han går bare tilbake. Ja. Oi. Hei. Hei, kompis. Er du tilbake nå? Hæ? Er du tilbake, kompis? Kompis min er tilbake, jo. Kjorte, hvor er det som lukkers da? Hva er det som lukkers? Ja, kobbisen min er jo tilbake jo. Se om vi ser noe. Haha, der er han da, der er han. Der er han. Han har med seg et hjernegang den der. Har med seg en kompis? Nei, det var ok. Nei, men kompisen vil du se tilbake. Sær. Kompisen vil du se tilbake, yo.
Ok, så 3000 mann kom. Jo, der er han, der er han. Halla, kompis. Stikk du inn der? Ok, hvis du stikker inn der, så stikker jeg forbi deg. Ha det bra. Ha det bra. Ha det bra. Jeg kan ikke gå inn. Tusen her. Her da. Ok, hvor langt kan jeg gå inn med den her da? Der, sånn. Invite the wall rider. Ok, men jeg vet ikke hva det er wall rider, jeg kids. Jeg vet ikke hva det er. Her er batteri i alle fall. Skal vi kanskje inn og opp, eller inn og opp her kanskje? Zoom! Nei, ok, det funker kanskje ikke. Ja. Men da har vi i alle fall kommet oss inn her. Ok, vi kan dytte den tilbake. Ok. Men da har vi i alle fall kommet oss et skritt videre. Har vi. Så jeg må si tusen hjertetakk for å se på videoen her. Du får huske å klikke igjen en like. Du får abonner, og så får du ha en fantastisk lørdag videre. Det skal i alle fall jeg ha. Og så får du abonner, og så snakkes vi i morgen med en splitter ny video. Mitt navn er Robin. Ha det bra.